Løser bra, galopper det to drill rosa. Utenifra så har vi syv prinsesse sølv, galopper det vært fem frøya lill. Galopperer også inn på den. Ja, fortsatt galopper det vært fem frøya lill. Vi har nummer en Mannikvikka. En Mannikvikka fulgt av nummer syv prinsesse sølv. Tredjesten er så nummer seks Nestjo Jervo. Deretter følger så tre Odins Lilja. 8 kuven Bambi som på utsiden av 4 bjørkeflyer. Så 11 Mo Ronja. Der bak nummer 10 Vertigo Lotta sammen med 9 Øvann Jerva og 12 Haukeli Lilla. Vi har passert første 5. Går etter 1.31,4. Vi skal inn på den andre svingen med nummer 1 Mannikvikka. Det er Geir Gudmestad som styrer. En Mannikvikka fullt av 7 prinsesse sølv. Vi har deretter nummer 6, Nestjo Jervo. Så finner vi tre Odins Lilja først i andre sporet nå. Nummer 8, Kuven Bambi som etter seg har nummer 10, Vertigo Lotta, 9 Øvann Jerva. Kommer her nå straks opp mot en 1000 meters passering med en Mannikvikka. Ut et spor med 7 prinsesse sølv, andre utvendig da 8, Kuven Bambi. 1.31,9 er passeringen i det vi har en runde igjen med en Mannikvikka. En Mannikvikka fullt av prinsesse sølv i andre utvendig nummer 8, Kuven Bambi. Bak den 10 Vertigo Lotta med seg nummer 9 Øvann Jerva. Ny galopp 2 Drill Rosa. Hest nummer 2 Drill Rosa diskvalifisert på galopp. Fortsatt en Mannikvikka fullt av 7 prinsesse sølv. Vi skal straks ut på den siste siden. Via sporene kommer så nummer 9 Øvann Jerva med seg 12 Haukeli Lilla. Lederyggen på nummer 6 Nestjo Jervo. Andre utvendig 8 Kuven Bambi som galopperer like godt ledende en Mannikvikka. Da overtar 7 prinsesse sølv for det over seg nummer 9 Øvann Jerva. Vi skal nå straks inn på den siste svingen. Galopp lenger bak har det vært 11 Moronja. Nummer 9 Øvann Jerva trykker ledende 7 prinsesse sølv. Bak disse nummer 12 Haukeli Lilla. Første 5 siste runde går 1.29,8. Der bak nummer 10 Vertigo Lotta 8 Kuven Bambi. Men der er det 2 duellanter der foran og der 7 prinsesse sølv. I nærkamp går nummer 9 Øvann Jerva nå ved utgangen av den siste svingen. Så retter vi ut i oppløp bak for 10 Vertigo Lotta. Kommer her tidlig på oppløpet med 9 Øvann Jerva som kanskje har et lite grep nå på nummer 7 prinsesse sølv som nekter å gi seg. 9 Øvann Jerva har en halv lengde til 7 prinsesse sølv som kommer tilbake innvendig. Men det er 9 Øvann Jerva fortsatt først. 7 prinsesse sølv kommer tilbake på de siste meterne og nærmer seg helt opp under mål. Så er det 7 prinsesse sølv som kontra ut 9 Øvann Jerva, tredje 10 Vertigo Lotta. Så mange ting her i livet, ting du burde snu til det fine. Negativitet er en fiende. Det er så mange ting her i livet, ting du burde snu til det fine.